skulle spås. Ja, det er liten tvil om. Ja, vignetten da. Ja, vi har fått vignetten direkte. Begynner du å bli seriøst da? Det gjør det, ja. Det ikke uten grunn, Johan. Vi har ryddet fonten klar for å spå en ting I dag. Årets tippeliga. Ja, det har vi forsøkt å gjøre I 7 år nå, men vi har åpenbart ikke funnet den riktige metoden. Og vi har ikke vært I nærheten. Såpass ærlig må vi vel være. Nei, det må vi være, men denne gangen har vi mye mer selvtillit, for vi har nemlig vært I New Orleans, også kalt USAs voodoo-hovedstad. Der boket vi oss inn hos en dame ved navn Bloody Mary. Hun selvoppnevnt prestinne. Og I stand til å prate med de døde. Ja, konversere med de døde. Ja. Og snakke med de om tippeligaen oppe. Ja. Så med magnettavle under armen og et fritt sinn, så dro vi for å høre hvordan tippeligaen 2014 ender. Norwegian Tippeliga. We have brought the team jerseys, right? So that will be sort of your. I'm gonna try. I'm gonna try that way. There's a lot of teams to figure out, but some should stand out more than others. Okay. So you're gonna call on the spirits. Yeah, I'm gonna open the gates. I'm gonna call on the spirits. I'm gonna ask for your help. Yep. Your spirits that are with you because you do not walk alone. Okay. How do you open the gates? I will do it spiritually, and y'all can stand right where you are. Do you want me to put up the? Not yet, not until I open the gates. Okay, yeah. Okay, so we open the gates first. I will tell, yes. Okay. Okay. Open the gates, Papa, open the way, leg, Papa, Papa. Let your children pass. Leg, Papa, open the gates, give us knowledge, give us the way, open the way, I think. Good. Good. Okay. Okay. And now if you give me a moment of quiet, and I will be able to contain myself, and you can set up what you need to set. Do you think that's wrong? Yep, that's it. Okay, Mary, I think we're ready. If you are. I'm on the right side. Put this in proper side. Rose, I should be wearing the crown. I call Donnie Blanc to come around. The sacred serpent, as he climbs, will help me find the one. Who shall climb to the top, as the snake does, we shall see. Number one? I don't know, but it's the first one. Let me go over all of them. I'll try. Those two are the strongest so far, though. Come on, ancestors, tell me who's next to go. They got this far, so they're not going to be lone. They're not going to be up here. Vålinga, seriemester. Andre, Lillestrøm. Viking. Så har vi Kvalik, Sogndal. Rett ned Haugesund og Odd I Vassen. Sånn det. Sånn det. Thanks a lot, Mary. You are quite welcome. Sånn ser det ut, altså. Det gjør det faktisk. Det må jo understreke at hun ante jo ikke noen ting på forhånd. Vi hadde jo ikke sett noe, hørt om noen klubber eller noen ting. Men sånn ble det altså. Ja, hva skal vi si? Nei, altså, hva skal vi si? Vi kan jo ikke si annet enn at jeg strålende fornøyd med nummer 1. Ja, Vålinga på topp. Ja, Vålinga på topp. Ja. Rent spåteknisk så må jeg vel kanskje være såpass ærlig at jeg ikke helt sikker på om det kommer til å gå inn. Nei, men hvis det dårlig tips med Vålinga på topp,
Lillestrøm på annen plass. Her du helt på bærtur. Det litt veldig mye rom før vi begynte hele greia, tror jeg. Det skjer ikke. Vi kan vel, altså jeg tror nok både Stabæk og Sandnesulf på 1.4.5. Er meget godt fornøyd. Ja. Litt mer usikker på hva som ser i neste her, altså godse. Det er mye rart som kan skje, vet du, om det er tippeligaen dette her. Ja, det er litt tippeligaen, men vi må også se på hvem som rykker ned i det som faktisk i år ikke heter Adecco-dassen. Nei, det er jo litt rart. De står jo uten sponsor, den er første divisjon, så det, akkurat nå heter den bare dassen. Det er jo like greit, egentlig. Ja, det er jo... Men vi får se hva Bloody Mary mener her, da. Det er altså på Kvalik, Sogndal. Haugesund og Odd rett ned. Høres ikke så gært ut. Der er hun på markedet, tror jeg, altså. Ja, altså, nå... Odd har jo hatt en forrykende vintersesong nå. Og Haugesund kom på tredjeplass i fjor. Vet ikke helt om jeg hadde tippet de der, altså. Det må jeg få sagt. Har du tippet noe riktig noen ganger, man? Nei. Det er nettopp derfor vi har sånne som eksperter som Mary. Dette er tippeliga nå. Det skal, ser det rart ut, skal dette her gå inn. Ja, ja, altså, ingenting er bedre enn dette. Her er den altså, fasiten, den får vi jo til høsten. Vi skal selvfølgelig holde dere oppdatert underveis. Lykke til, alle lag! Vi får nå på den dag.